faktisk teste en nydelig ubåt, så jeg fikk til jul. Men når du skal ta den, så skal du aldri få vann inn her, siden der er all strømmen. Så må du ta den på, så lyser den. Nå er ubåten på. Så, her er kontrollen. Du må ta og vise at du klarer å kjøre. Det er fram og bak, og det er å svinge, og den er å dykke, og det er å komme opp. Du må holde de to inne, eller en, så dykker du ned eller opp. Nå må vi bare ta ubåten i vann. Det er veldig bra. Så må du slå på den. Men det må lyse grønt når den er av, eller grønt når den er på, og rødt når den ikke har strøm. Så nå skal vi teste den da. Er det klare? Men jeg vil ha 10.000 tommel opp for denne videoen. Så nå gjør jeg det. Nå har vi nødt til å kjøre til meg, så vi kan ta den opp. Så må jeg ta den opp. Ikke ta den. Så tar jeg den her på kontrollen. Så må jeg slå av, ikke av kontrollen da, men så må jeg ta denne ledningen opp i kontrollen, som at ubåten får strøm. Ta den inn der.